Ja, god kvalitet, Astor. Vi var i Søgnas, var vi i Mosebok, kapittel 33. Og jeg får takke lydsynder opp at det her som vi ikke kommer til ut i kapittel noen kveld, først, det begynner vi. Det om Josua. Josua vel kjentur. Det var sånn unge mæveren som det sånn som var ved Moses og lukket for at de var unger og tog givet etter ham. Så først begynner å stått av bøen. Herre, vi takker deg for dette lydgjevende år som vi tar til høyla i år, det innblåst skriften her. Vi takker deg for det større lærdommer og den gamle som heter Djevrokken som tog inn i bøten. Her det viser okken. Så stod det her tingene av vera. Og vi synes at alt oppfyllt i Kristus. Han det rei traveren til alle skriftene her. Vi ber om at du skal sikkert året og sin kveld til dere. Vi får døre brann av skyld. Amen. Vi færre som sagt i Mosebok kapittel 33. Ja, vi skal altså lese 8 vers i kapittel 33. Det 11. Herren taler vi Moses anledd til anledd, som tar med over tås av mann. Så får Moses aktiv tilhald. Men tjenere hans Josua sånn og noen, unger med over, vøyk ikke fra kjalten. Ja, så stender frem en undan her til det at Moses hei et kjalt. Dette er lydig kjalt som han har haft åren. Dette store kjaltet ikke endjørs, tabernaklet. Og han hei et kjaltet, og han røstet opp utenfor tilhaldet, stender det. Og i kjent av verset stender at øyne kvør søkt i herren. Han får nå ut til samkommet kjalt, utenfor tilhaldet. Og så er det her som vi leser om Josua. Han vøyk ikke fra kjalten, stender. Det som han begynte bøyna som en unge mæver at være av det rette plassen. Langt åren hette som skriver, hei han langt å være, han som Moses sette iver, herren tar til å komme krutsk. Da kom bøyna veien og gjør løyte krutsk i Amalekittar lå på Ador, da det var fannet ut av Egyptalandet, og det var hesten unge mæveren som ble valgt til at vi herfører stranda 4. Tog bare det. Han til Lukas man ser man hans mæren han hunger på i Moses alla steder. Han enda vi uppe i fjallen og vi og nå. Da Moses var rundt som at en av fjall. Jeg tenkte på at her etter en lærdom. Og hun tar jo var slukker unga menn og i samkommen og i fargen og det. Og til at alt er tarver og hæsson. Men som høyla hjertet ut i antallet, som djeva seg iver til at søke Herren. Det blir ikke være til at man får ut som det som vi kallar som trobåer, og legger alt arbeidssøyes. Det var ikke til å gjøre, det er godt at så mye til. Men det her, å være i samkommende, og en stol i samkommende, lukker for ungene av, til sånne menn som Herren så for å bruke, sånne. Og vi synes at det var det som var Josua. Da Moses øynene lei fra seg, så var han den kjøttsakte mæveren til å takke iver. Og han ble jo også et større herførere som kom at føre krutje i møter Kananitten og inntakke landet som god til lov Abraham. At det er mangelvære i samkommen for om det. Det verre ser man øyne til at man ser ikke de unge komme til samkomfundene. Disse fundene som samkommer kommer sammen, menn, kvinner, ung og gommel. Så det som Herren og som hos år lærer oss. Det er det som samkommer bestender av. Han bestender av øtlen aldersbøk. Og vi skulle komme sammen, og her er Herren givet noen gaver
Og dette leser alt om i Nya Testament. Han er jo gav i samkomne. Han er røst stendet av profeter, evangelister, lærere og hyrer opp samkomne. Men det viser som at det samkomne under fargen og i det her har vi bor mer og mer borster fra Heson, og vi er i gang, som tar gang vi i det er bensje fire at etter kommer at skøyklast ordentlige til enden. Til før man er når det kaos, så blir man bare mer skøyvare og skøyvare, som tog en gang. Det er sånn om at halda kaosene øyne, og gjøre akkurat som God sier. Så at jeg alltid en liten anmenning til dere ødel om å fylle skriften om og dere løyve. Ja, så færer vi til 4. kapittel. Vi sa jo sista kveld at Herren, han brøtte møyning for åkene suttja tverrferene på grunn av bønnen og Moses. Han sier til at jeg forkom i Israel, sier han ved Moses, og så skal jeg gjøre det til et størst folk. Og Moses tryggler han om ikke gjøre det, men gjøre det som han er lovet. Han er lovet til at av 8 Abrahams skulle Kristus komme, og hendan 18 skulle Israels folk skulle være sikne. Og dette tidens mesterlig, det kommer sin til å ta seg selv, at Gud virkelig skulle si det her, men så det stendte det. Og Moses ber, og Gud, han sier, jeg skal gjøre som du byr. Og så sa vi det også til at han sier, men jeg kom ikke vidt der. Du kom jo vidt der, og vidt ikke om. Så har jeg gjort av folk på en av veien. Du går til så høylav. Så nå sier han at det er som er bare ikke først med det, tog som han har sagt fra undan, og til som Moses er ved på fjallet om tid. Men langt finnes ikke forskriftene om hvordan han skulle gjøre tabernakle, og Herren sier at han skulle gjøre tabernakle til at jeg skal komme og bygge ved midtelen tikkum. Og nå sier han, jeg kom ikke vi. Han lover at han brøyde møyning, og han gjør ikke det som han har sagt. Og Moses, han bøner og ber han etter om hjelp. Og han sier, kommer du ikke vi okken, så lett dere ikke fære sted igjen. Da sier Moses, vil det bare være bedre enn til øymørs. Men så god ikke var vi. Han tar det ikke langt for vi som tatt noen. Utan god var vi. Og god bøn hørte han etter. Og gjør det som Moses sier. Og så kommer vi til den 24. kapittel, og her skal vi lese vers 5 og 6. Jeg vil ha 5 til 6 i 24. kapittel. Andre Moses bok, 34 og 5. Ta kom Herre nior og i skoinen, og stod her nær til honom og røpte ut navn hans her, navn Herrens. Og Herren gikk fram vid honom og røpte, Herren, Herren, miskunnsamer og naiv og god, lengmauer og røygre miskunn og trofaste, som gøymer naiv tusen manna minne, som firegjøver miskjer, lovbrott og synd, men alls ikke let en sveka av avstraffa igjen, som straffar miskjerer, fetra av bøtten og bøtten av bøtten, ja, av bøtten, bøtten av bøtten, og av bøtten torra oppater. Og fra undan Heson har vi sett at Moses er etterfærd ned av fjallet, og nå er han pura ansomatler der oppe, og Josva er ikke vi nå. Og han er tvær nødja støyntalver vi. Og så for prosessen er gongt og ena fra træt, og Moses er 4 dager og 4 nætter etter oppi av fjallet, og han eter, kvørste eter eller drekker disse 4 dagene. Han lever god til å metallige nær, og det er så underfullt det her, at Herren sier dette, miskunnsamer og naivor
god, lengmauer og ryker i miskun og trofeste, som gøymer nøye tusen mannaminne, som fyrirgjør miskjer. Og det jo illa våre, hvis bæra Mose leva til, og hon skulle bli hilten, og ikke anna, og ikke andre hjelp der. Så var vi all deia dømt til fortaping. Men hvor det som gjør til at Herren kan si etter at han nøye og fyrirgjøv syndene? Hvordan kan han fyrirgjøv syndene? Han rettvis og høylavur til det samme som hvis en dømare dømte en mann som har virkelig gjort noe som han ofte sitter fast for eller blir dripen for og dømaren bare sier vi han, men jeg fyrirgjøv der du slipper hesa fer og fer bare ut fangselen. Det aldri kunne gynnt. Og god rettvisar i nekar dømstøyder for i høymnum. Så hatt det kunne ikke genga. Og her sykja vi grunden av fire av Kristus fer til krossen. Det måtte gjerast. Her måtte øyn være som betalte hesa bautene. Det stender at han utstrika i skuldarbrevet som tjekke med okkon og bærte ut av krossen og neltet opp av krossen. Jeg hette fer i hjertet, øynekvargen som høyre med hele kvalet, og som ikke visser om han frelst og vidla ikke. Jeg hørte en tale i Gjørskvalde av Tom Roberts, som middelnokkere, og evne til honom var hettar om å være tryggur. Vi trygg? Du tryggur? Øynaste måte som vi kan være trygg på, det vi trygg på at det så god sier. Og god hever sagt at han hever fyrirgivet og allar okra synder i Kristus. Han ber okra trygg på her som takk og møtet og det er det som endeføyer av mennesker, at jeg vet. Takk god og på året og trygg på han. Og i nødgjende verset leser så etter at Mose sier etter Herre, har jeg funnet nøye for egentøynen, så kom vi okken, Herre. For så at det et hervende folk, så viktig jo korsene for djeva okken miskjerer og synder okkara, og lete okken være okken tøyne. Til godt at vi kan be hans av bønene, og Herren skal komme vi oss. Og det enda ikke nei å be hans av bønene. Jeg vet ikke hvor han ber hans av bønene etter, for Herren heilog i sørste kapitlet om loven, om at han kom vi. På en måte det jo nei å be. Det nok å takke for at Herren vil komme vi okken, og være vi okkara li, og takke seg av okken, og fyrir djøv okken okkara synder, så han har selv betalt skuldene. Og han kan jo være rettviser, og gjøre at han rettviser, som har trygg av Jesus, så sier apostelen Paulus og en sted. Det som sier han leser her i kapittel 4, og til han har noen anmenninger til Israelsfolk, om at de kommer inn i landet som Herren har lovet dem om, at de så må de ikke gjøre noen sottmåler med folk som her. Han sier, hvis de gjør sottmåler med folk som her, det godløse folk, så for at de lokker tikkene, og de for at få tikkene gjøre det samme som de har gjort. Så skulle de ikke gjøre noen sottmåler vid de som bor her fra man undan. De skulle utrotas til god sagt, til syndamålet var fullt. Det gikk så skriene vi hese folkene som levde i Kvanaslandet at Herren, han vil ikke mer bere iver et la og gjøre dem. Det sender at han leter selvsyne skoene i vei godleis og rettvis. Han gjør menneskene, han øyser sånne gaver i rett, og kjøtt de som stander med honom. De får øysene disse gavene som god til å gjøre. Han det som giver for liv og gjør for alt. Men hender her, disse her tjauene her, eller disse fakkaslønne bo her, de var ferdig så av løy, og ferdig ødelmorsk,
så er det god vil ikke langer gjøre dem det som han gjør for en menneske, saul og liv. Han sier at de skulle utrottast. Det er veldig alvorlig, og vi øtas vi det som Jack Fierse tar i svartjen ble utrottet. Men dette er det som Bibelen forteller oss om, at hesen høymur gonger under. Han vil utrottet over, han øyne vil utrottet over for vattnet, og han skal gang under i elde. Og til på grunn av syndene. Da stender Jesajas profete at Jøren hon rier som kjalt, og slører som fotle mæver, om det tingtene av syndene stendte. Les bare kapittel 24, Jesajas profete. Det er særst en rævlig om en avhonalig kapittel å lese, og det er grunden at tungt ligger misbrott hennara av henne, av hjørne, av hamsbyggene. Men ødelig skriften kunngjør okkon saman vi her som daumen og kunngjør okkon frels. Og for det er en menneske som bøyer seg for gode og ber han frelsa seg, blir frelst. Det er sånn at hvert han kallar navn herre hans skal være frelst. Så start ikke møter her som vi viner langt for. Men lusta etter det bådskapet som Bibelen gjør oss. Han her og rævlig og nekva matar. Bådskapen Bibelen gjør oss, men han samstundes øynaste bæg som gjør oss nekka som helst vevn. Hvis vi ikke hadde det høyla av skriften her, så var vi vevnleis. Du kan prøve å kanna, vite hva annet kunne du bygge et liv av, og vite at du var tryggur. Hvor annet gjør nekka så lyfte som god gjør i sånn her skrift. Vi har høyla av skriften som vi har spottet her av nekken folken, og sagt at vi er en gammel bæg som ikke har til i det. Og hva har de da stedet stegen, om man slukker skulle hørt med? Det var ikke utan vevnløse av bjøva falske, tid som vilja brøta ned i trunna som mennesken av Bibelina. Tid av ikke sitte etter møter utan en vevnløs støva. Og løy og hitja fram møter når det grøv og når kvitar i kisto. Men det er noe annet som vi tar som trykker dette året. Den kvita kistan er bare en inngång. Da vi råkner vi svavn, vi vil ikke sove og i kistene, men anden er hjemme så gode. Dette er det som Bibelen forteller. Men da bøgen som vi spottet, øyne i fargen og det, og altså, hun er vært her, så ikke sånn jeg var alder og vi prætika, og lyser ur disse skriften i alder for okra forsvedre. Det er vi kasserer nekko. En større parster av folkene, så som vi har suttet da, kasserer skriftene understandta. Det er så alvorlig. Men Herren sier vi til at de skulle ikke gjøre sottmålet. Og i samband vi ikke gjøre sottmålet vi altså kan man nytte. I samband vi til vil jeg gjerne lese i 17. Korintherbrevet, kapittel 6. Hvert bådskap og god hever til mennesker i det, til samkomsøyne, vel og mest, til alt de som trykker av Jesus, som sier at de er frelst ved troen av Kristus, så er dette en bådskap som stender i 17. Korintherbrevet, 6. kapittelet, og jeg skal lese fra 14. verset. Her stender, «Fær ikke under øvrigt åk sammen vi vantryggvande, på en fellesskap og rettvis og lovløse, og hva samfunnet vil gjøres og myrskur. Hva samliv er mellom Kristus og Belial, og hva en lov til tryggvande vi vantryggvande. Hvordan kan tempel Guds sammenhåndas vi avgodar? Vi er jo tempel hins livande Guds, som God har sagt, jeg skal bygge til tøymon og genga mellom torra, og de skulle være folk mot. Ferdig ut fra tøymon og skilje til fra tøymon, sier Herren, og nemi ikke avrønt.
ta skal jeg takke møte tikkum, og jeg skal være tikkum fægir, og de skal være maskiner og døtter, sier Herren, inn i allvald. Det er akkurat det som årene, jeg skal bygge hva jeg tja tikkum. Akkurat det samme som han sier i Israels folk. Han ville bygge ved middelen deg. Tog skulle de gjøre tabernakel. Han skulle jo en særlig hånd komme nye til dette folk. Og tog finner de alle så strenge lovene. Men vi har åttan lov, vi tog som Kristus og gjørs vi okkom, så har vi øysene finnet etter at Herren er kommet og byggva til okkom. Nå gjør det som ikke lærer oss etter at God bor i samkomsøyn. Han uthelt andan i til tryggvande, og her er han. Og han blir oss ikke blant okkom, vi hentan høym, hentan godløse høym. Vi skal ha liv i middel mennesker, som Jesus sier selv i sånne bøn, de er og i høymen, men de er ikke av høymen. Vi er jo en høyme, her vi skal liva som er ødel mennesker, vi skal gå i ødel medmennesker. Og vi nærlig, vi møter ødel mennesker. Men vi må ikke være under øyant åk som vi tar. Halt dere borster fra dem så mye at det ikke får avvirke dere. Dette er det som Paulus og apostelen lærer samkomne. Det første samkomne. Jeg bender for i øysene her i det i forrige om samkomne erfarener nekv om hese grønnsene. Vi passer ikke noe vel på. Og det er ofte han er løyde sutja til dette marsje og i middelen høyla løyka og å være godsbaden og høymen og det som han fjeppast opp jo i. Så gjerne leser vi det her i søgnet som er som kapitlen til 34. kapitlen i Eremaus bok. Han nevner til trutjar hatoinar som Israels folk skulle halta. Det var særlig at trutjar staurar hatoir. Vers 18 det sier okken om det første. Høgtøyina henne avsurga av breiene skal du halda i tjeidegar. I tjeidegar skal du etta avsurga brei som jeg har avlagt her til å sette tog i Abib-manai. Tog i Abib-manai er først ut av Egyptaland. Og vers 22 Viko høgtøyina skal du halda til du fast frumgrauren av kvøydehesten og hesthøgtøyina til å arge ut. At det er trutjar høgtøyene som God gav Israels folket at halda. Godsfolket det er samkomma gods, ikke bunden av nøkken høgtøyen. Vi halda postjer og kvitsånno, men vi er ikke bunden så løs at det er en lov for oss. Ikke anker hun ikke halda der, så er han pura fri for det. Godt året er vi ikke samkom nega bo nega slukt i det. Tørsemøt. Men det er ikke for gjørst å halda det. Så det er jævlene, det er noe som mennesker har funnet på. Det er ikke noe som God har funnet på, at halda Jesus er føringar i det. Men det skal jeg ikke komme inn på. Det er som det er. Men disse kapitlen ender så i noen mersesverden. Her skal jeg lese versene fra 28. Her er det Moses, det stender Moses, han er jo på fjallen, og det stender, han var så her til Herren om 4 dager, og 4 nætter, uten at det brei, uten at drikke vatt. Og han skriver i at halvene sottmalans, han skriver at halvene sottmalar årene, henne 20 årene. Så han skriver efter det 20 bøyene nere, og han 20 halvene som han er i brått i henne. Og så han stender at så for Moses, man etter av Sinai-fjallet, vi ba om vittnesbordet halvene i håndene, og da han kom man skøyn hoven anlidet hans her.
er at han tala vid han, men sjálfur visste han det ikke. Ta i da Aron og alle Israelsmenn så hvordan i hovene anledde Moses skøyen, tørde der ikke kom honom nær. Ta røpte Moses tør, og så kom Aron og alle høvdinger samkomner til hans etter, og Moses tog seg vittor. Så gjerne kom alle Israelsmenn til hans og han gav dem at bøyen i herren i kundgjørsånden av Sinai-fjallet, men ta i Moses var lior at tala ved teg, bant han 4 anledes ut, og hver for han så gjerne stod fram for Asjon herren som tala ved han, tog han bostur fra anledningen, inntil han får ut etter. Da han så kom ut, sier han Israelsmannen til han var avlagt, ta sau Israelsmenn at hovene anledde Moses skøyen, og Moses bant og etter for anledes ut, inntil han oppåtte for inn at tala ved han. Dette her mestresverdet, og jeg tenkte bare på at det i samband med åkken. Vi synes jo i en badnasanje, Jesus ber med skoina, jeg skoina for seg, og en annen for skoin, akkurat så. Jeg måtte være så løs, at vi levde så løs, som vi herren, at det såst av åkken, at vi var sammen med herren, utan at vi visste av det selv. Det har vi underfullt alltid. Så jeg kom vi for åkken, som hans herren. Det kan løse samband vi hadde her lesa noen vers i 17. Korintherbrev. 17. Korintherbrev, i 3 kapitlen, og jeg skal lese fra kjenta verset. Om du tjenas av deians, som i bakstøven var høgt inn i støynar kom fram i dord, så Israelsmenn fikk ikke hukt av anledd Moses her, for i dord anledd hans her, som tog så han bostor, på så mye mål skal du ikke tjenas av andans ved i dord. Hei tjenas av fordømninger i nær dord, så menga mål tjenas av rettvis nær rygge dord. Ja, sjølt her som dord hei, her utan dord, både saman vi hesa menga større dord, tog var det som svann bostor i dord, menga mål skal det som er viver dord. Vid at vi nu har slukka vevn, gengar vi fram vi miklom dirve. Det underfullt, vi under den nudja sottmalen. At det var den gamle sottmalen som var høgt under støynar, og jeg har haft det framme morgen øyne for sagt det her, og jeg har nevnt det som også var kjep og sier i sunne bøk, øyne av sunne bøk, og noe heter det kanskje fløyre, at det skuggamynter. Det var alt skuggar av Kristus, enn det deians tjenastan. Vi loven i øtlundas nær. Det var skuggar av Kristus. Og jeg videre kommer inn av nudja sottmala. Og han sier her, jeg har vært her og i dord, så står det dord at tar tårt ikke at narskas Moses, så han vært inn i nærvær herrens. Og så mye møyre det ikke det som er vi. Etter som videre kommer inn ui, ikke nærka som for at dette bostor, og for eldas som plagg, som hebreera brev sier, lovene. Men dette er vi. Dette evigt. Vi er kommet inn i en evige signing. Det stender bort her, i det neste kapitlen, og her i 17. Korintherbrevet. Eller ja, det er nok enden av 4. kapitlet. Det stender at det er en evig fytling av dårlig. Mennesker, jeg halte vi mennesker, vi tror etter noe til å fytle oss, vi. Det her løyve gjør oss ikke nok. Det er så tungt og innehaldslest, høyest alt det gode som vi har. Så er det så tungt og innehaldslest, så er alt enda ved deian og sjuk og alderdom og alt det her. Hva kan fytle mennesker, så er det noe som blir fullt. At de ikke tror etter, som man sier. Jo, det er den evige fytlingen som går god djevor. Vi tror ikke av fyrstidlokken av løyken. Og så vi tar skulle være okkara løvsbikar skal flåta iver av dård gods.
kommer vi til kapittel 35 og kapittel 35 i Mosebok, han forteller oss at gaven som Israelsmenn var kommet vi til tabernaklet, til samkommet kjalde, her var det nå lagt når Bezalel, og han sa hjelper ham noen i henter. Efesos brev kapittel 4, det kjente verset, her stender, men hver en åndsdøkken av okkom, var nøyen given etter målet gav Kristus. Herren giv nøye gaver til denne samkommet. Ødla finner gaver, og så er det også her i Israel. Ødla var vi og Jesus. Ødla hadde okkur som de kunne gjøre Herren og atter, det som de hadde først finner fra Herren. Det fra hånden kommer alt som vi øye. Og de åtte nekv, av ødlund tog som har bruk for det, gull og silver og kåpar, og at disse dyr og lotene som skulle til for å gjøre det større tabernaklet. Og de hadde sånn at til enda satt det der som gjør det tabernaklet med Moses, by folk ikke hadde pært å komme. Det er til nok. Og i hessen kapitlen handler så om det at Bezalel og hjelperne hans har vært setter til arbeidet. Og neste kapittel, 36. Han sier oss om at halvdjedommer vil gjøre det. Det er under å gjøre han. Og til å være sånn her Bezalel som jeg finner en særlig av, og han har finnet åhålig av til hjelpermann. Og så sånn da nærmere menn nevnte, og i samband med dette, og så gjerne være alt folk om det her. Men det var nærmere menn som stod og fire i sånn arbeid. Men alle henne og kvinnerne har gjort det, og medtallet er nekt til, særlig vi alle tog som var ur tekve og løyne og alt det her. Det er spunne og det er skjema og det som jeg ser i skriften her, begge gamle som heter Nødjøsmentet, det er at Herren utveler generelt hans måte til at han utveler menn til å stå fire. Og så er det her også. Hatt det generelle i jøgn alt gamle som heter, og øysene i jøgn som heter. Og så er øysene det stender om omkra løyende kvinner. Og en som er særlig hukse om til det båret. Og det er om her i Israel. Det var en som vi vil si, en megnar kvinne. For det var jo tralka av fudgjende og så innom som mengan i damerabøysene, av fudgjende har hatt vunnet av Israel og tar kua av det, og det hadde det rikt. Og enda da båret stod fram, og hun sier, vi er en som er barak. Han sier, takk og takk han her, og færre krutsk. Da visste det at hun hei finnet fra god til trygg på at god skulle hjelpe. Og hun sier jo Barak, færre krutsk. Barak sier vi henne, ja, jeg skal fære, men jeg kommer ikke til han tog vi. Det båda sier vi henne, vi her skal det komme, men så vil det ikke to som for det ærene, og Herren skal gjøre fudgjender Israels og i hendene av en kvinne. Så fører det i krutsk, og det er vunnet. Men dette viser også om henne kvinnen, det var som gjør det her, var undergiven mannen, og hun vil ikke stilles frem til at han er ære. Regelen er hos året her er. Vi så ikke at Jesus valgte seg 12 lærer for henne, alle menn, og alt samfunnet, og som samkommet var øyelig domineret av mannen. Men kvinnerne, der var det at du alltid synes spesielle løyglod i ødlo. Og hadde her jeg tror vi hatt minstre enn ta det kommer til innenfor samkommet gods. Heimeren, han lærer noe helt annet, særlig det. Nå er det ferdig, jeg skal ikke forsvære noe her som menn og dominere, og
och en dominera ut i heimen i konen och kvinnorna har det så rikt. Ingen för att försvära det. Men nu är det färdigt så länge här för en hive en efter som det lög och vis i jamstövne att nu är det kött byggs till att vara en ordentlig med och ett vara en ordentlig kvinna. Det ska allt blandas så samman att alltså jag har inte ordentligt hur man ska säga. Men la har ju med hattar. Men Bibeln alltså hon lär oss något annat och det är innan för där ramarna är samkomman. Samkomman öjer hur så inte har några problem med det. Så det kommer till allt. Allt alltså vi sammanfänka. Så jag vi klart att Herrans år lär om att vi skal være undergiven ödlom. Og med vår skal være undergiven kvinne, og så kvinnan undergiven mannen. Og en av seg som Paulus tåsar om etter her, sier han da på tannvatan, han sier, Mæveren jo ikke av kvinnene, men kvinnan av mannen, og i held å være mæveren skapt av kvinnene, men kvinnan mannen, tog øyer kvinnan at hava høtten og tesjen på undergiven for anglarnas skuld. Tau og i herran ikke kvinnan utan mannen, og i heldur mæveren utan kvinnena, tog også kvinnan av mannen, også mæveren vi kvinnene, og alt det av gode. Vi samkommer godt, og ikke har noe strøy om det her. Vi vet at livet etter, som heter høyla i år, sier oss. Det alt som det alt, så trykker vi at ånden hever en så stor oppgave som kvinnan. Det husker om det som Paulus lærer i 4 Timoteusbrevet, og i 4 Timoteusbrevet, ja, i kapittel 2. Her stender en merselig vers. Her stender men hon skal være frelst, altså kvinnan. Hon skal være frelst til noen badnaføringsøyne. Så fram som det vil være utrunnig lønner, så ut 90%. Jeg hadde en merselig vers, og det var mennesker har lagt hatt i blått, og rundt og funnet av hva Paulus vil vi og jeg har ingen forklaring på det vers. Men det er ofte også om det vers i samband med at han sier at akkurat i en kapittel her, han tåsar om tjenestene samkommet. Og det kan ingen større tjeneste av være for en kvinne enn henne rabatten og henne rabatt som Herren ikke gjør. Og det er jo selv om det er så pappaen og nøyst. Men ingen så nærknutter til baden, eller fra begynnelsen av som mammaen. Og da jeg kom inn over det her, så skal man være forsiktig. Og hvordan man sier og ordrer seg. Det blir så løs det i akkurat samfunnet, at det nekvar kvinner som ikke får være som nekvar bøtten og langkår. Tog at samfunnet bygd opp på en sånn måte i det, at det blir så løs, at det umulig å få folk i livet, og sånn at begge mæveren og kvinnen var ut og arbeide. Og det ringt jo at om hun får endene røkke sammen, ikke nekvar familien, uten å gjøre hatt der. Og det et hei ikke skilt noe som kommet så løs fire, men det et hei som stort, ikke bare landsens, selv landsens myndelagere, men også de ånder som har øyde innflytelse i alt som fører frem innenfor det verslige, som ferdig fram en undan. Det de som var størst i så løs, at det samfunnet som de Eva-baden var så løs, at mamman kunne være hjemme, og de klarer oss på den måten, og de kunne jo være, og de var avgjørelig da de fikk en 8-20 bøten, at de kunne være på en annen måte. Men det det blivit, av styringen det blivit allt på en annan måte i förrigen. Men jag vill bara säga det här till ögonen på våra mammor, att röjn och lät vi har sådana tog vid den batten och den batten som tog man nära måte kan.
prioritera det högt. Det är ganska synd det röjs lite av mig att stanna här och säga så lös. Men jag hade lugg att man har gått och först må man säga tänker nu på en sån måte kanske som blir ett och som blir helt att det är att hugga med och såna. Men det är en användning av Guds ord och är så störst oget ner. Kanske det tog att det inte är uppe att själv. Jag vet inte vad det är, men jag såg det här att det är väldigt av vidare. Det är så stått höjt och hävrat i debatten. Kära mamma och pappa vi. Lägg allt att vara som exempel på batten om. Spel vitta och älska det. Lät inte bara i nämnderna rör men att du grönar att pressa det fram i hästen höjden. Det tog en sån färden att det är långt och kallt in det blev vara men att det ända så vi i 4:e kapitel. Jag ska läsa några verser nu och så ändrar jag. I kapitel 4. Och det är centur. Så läser från 4:e versen och är tabernaklet görst. Tar lite nu vid tabernaklet. Och tar det här rosta. Det ständer så att det rost folkären som är den onta. Allt var livet. Och så stendur i 4:e verset. Anna Mosebok 4:4. Ta leie skudje, så nyer av samkommet kjalt. Og dårligt herrans, fylte tabernaklen. Og kom at til det dårligt herrans. Moses fikk ikke ferdig inn i samkommet kjalte, tog skudje kvulti og tog. Og dårligt herrans fylte tabernaklen. Men av allar fer så inne hilde Israelsmenn av sted at de skudje lagte av tabernaklen. Og de skudje ikke lagte for de ikke av sted. Men boja og til han det tar det atterlagt. Tog skudje herrens la av tabernaklen om dagen og om nottena lust i eldur i skoinen for i egen Israelsmann. Og allar fer torre. Nu det her fullført, og det her helt særlige hent. At Herren kom nyer ui tabernaklet, som et skudj, og dårligt Herrens fyllte skudje, så løyes, at Moses fikk ikke ferdig inn i samkommet til alt det som det stendt. Her hendte noe helt særligt. Her var det at Gud kom atter, fer etter fer. Han kom nyer i kjaltet, og det stendur, ja, netta fyr, det stendur at han sætt opp i ivekeropen hon. Ørsken stod inne i det allerhøyligste, og iver ørskene var folk ropa her som det var ikke på med å gjøre, at det var brøtt og vondjen her tiver, og her var Moses i romen og under gropen hon, men han god kom inn i rommet, og han var oppe i iver. Det stendur salme fors, han som sitter oppe i iver hon, og her taler av da skjermen, så som mer taler til mans. Det er omgang du hengt akkurat på handamåten, for 24 eller 17. Det helt utroligt og avhverst det som Mosebøkene forteller oss om søvene i øyemørsen. Som alt en skuggamind, og som tar alt, akkurat som en skudje, alt du viser til nækka. Her som en skudje her et eller annet. Så annars skudjen ikke vær. Og dette viser til nækka, som får å komme i Kristus. Og det her sikna enda bibeltøyman, og vi takkar for i kveld. Feir, vi takkar deg for et høyla i år, ber dem å sikna til okkara. La det færre gjørsten i her tøyt høyla i år,
at det var okra rettsnøver, og ikke hamsens vursdamer, og alt det som mennesker sier. Du mennesker klarer ikke å løse problemene i høymen. Det er videre vidt. Det er bare to, og vi holder seg til tøyen, kan man være tryggur, som jeg har talt om i Gjørskvaldet. Da kan man være tryggur. Vi takker deg for alt. Og Jesus er dyra bra navnet. Amen.